La oss gå med så kort line nå. Jeg ville bare tatt den videre sånn med bare en slags kommandoord i tilfelle, for det graset der var veldig spennende. Der, ja. Ja. Vi spiser nå den her. Der, ja. Jeg er litt forsiktig med rosen din, at ikke den blir, at den blir avleder. Det trenger vi ikke gjøre. Forskjellen, når du gikk i går, så gikk du på en åpen plass, hvor det en, på en måte en grusveg, så elt skal ferten liksom, det ligger litt ut i kantene, og den vil gjøre det ut. Ja. Gjør ikke om den går der. Eller skal den helst gå beint i? Ja, den skal helst gå i, men det kan være vinden der som gjør at det, det er ikke bra. Du ser at det vil veldig gjøre det ut, så det kan lettere og lettere også jobbe mer på en åpen plass. Bra. Skal vi vinne rett imot nå. Du ser at jeg har gått i svinga med bortover om det har gått. Kjempebra! Se på deg! Ah, hva så fint! Oi, se! Her er du funnet! Ah, Oi, se! Ah, der er det! Og den vi skal ha! Ja! Thank you.